Sånn, velkommen til siste forelesning i IB101. Og vi har, de fleste er ferdige med oppgave 8, og det som gjenstår da, det er det som vi kaller mappeevaluering. Det er det vi bruker i det kurset her i stedet for eksamen. I praksis så er det en evaluering av nettstedet. Og det foregår på denne måten at innen 1. mai så må dere levere en lenke i en tekstfil, sånn som dere er vant til, i en mappe i Fronter, akkurat sånn som tidligere, som heter nettstedsevaluering. Den leverer dere inn når dere syns at nettstedet er ferdig. Mange av dere syns at nettstedet er ferdig nå, men jeg vil at dere skal vente til dere har fått godkjent alle obliggene. Så hvis dere ikke har fått godkjent oblig 8, eller plutselig oppdager at dere har en hengeoblig som dere rett og slett har bare ikke fått med dere, at dere ikke har fått godkjent, så må dere ta det før dere leverer. Når dere leverer, så vil jeg begynne å sjekke fortløpende, det vil si daglig, fra og med mandag 28. april. Så leverer dere en dag, så vil dere få svar innen neste morgen om det er godkjent. Hvis det ikke er godkjent, så vil jeg vurdere om jeg syns dere har noen få har slurva så mye at de ikke får en sjanse til. Bare så det er sagt med en gang. Sånn er det alltid. Men de fleste får da en utvida frist til 15. mai. På å gjøre det lille ekstra. Og da er det to ting det gjelder. Det ene er at man har produsert for lite. Det har vært et krav gjennom hele kursen om at man skal produsere jevnt. Jeg har prøvd å sagt en ting i uka, hva nå en ting er. Og de obliggene som vi har hatt, det er på en måte ikke en ting. Det er noe som vi har prøvd ut, og som dere kanskje til og med har sletta. Det kan være at noen av de tingene at dere har brukt de, og det er greit, men i utgangspunktet så er det en ting i uka. Og det andre er at det ser ordentlig ut. Og noen av dere har fått med dere at jeg liker å si at dere tør å vise det frem. Og det er et veldig godt pekepinn på om dere har gjort en grei nok jobb. Er det noen dere hadde turt å vise frem på et jobbintervju eller til en litt kritisk venn, så er det som regel greit. Og jeg er ikke svart-hvitt, jeg viser skjønn og alt sammen, så ikke begynne å telle fintell, men bare tenke over har jeg egentlig gjort nok? Og ser det ordentlig ut. Og hvis dere tenker det, så har dere som regel riktig følelse, og da er det bare å levere inn. Men som sagt, jeg retter daglig, så dere får tilbakemelding med en gang, eller i hvert fall neste dag. Og det er en siste, aller, aller siste frist 15. mai for de som ikke får godkjent. Da går sensurlista inn, og hvis ikke man står med bestått på den lista, så er det å prøve neste år. Og for de da som ikke er her, så kan jeg si at de som prøver neste år, da, så er jeg som regel såpass grei at man får ta med seg det man har gjort, så man må på en måte gjøre det man mangler. Ja. Det var egentlig det. Er det noen spørsmål til det her? Yes? Du sier at du skal gjøre én ting hver uke. Er det justeringer og sånne ting man gjør på siden og menyer og sånt? Nei, vi tenker ting er innhold. En tekstlig bit, eller en haug med nye bilder, eller et eller annet. Tenk på det som en avis, eller en blogg, hvor det på en måte skal ha vært jevn aktivitet gjennom semesteret. At designet har endret seg, at du har lagd nye menyer og byttet ut maler og sånt, det er på en måte, det er ikke innhold, det kommer på den utseende biten. Så, ja. Tenk innhold. Men som sagt, ser det greit ut, det ikke virker spesielt tomt, så går det som regel bra. Jeg er ikke firkantet. Andre spørsmål? Nei. Nei, det er ikke noe heksekunst det her, altså. Dere har jobbet med det her hele veien. Så da hopper vi elegant over til... Ja, bare si fra at det er også siste uka med labb. Neste uke så er det ikke labb. Altså hvis du har et problem så må du bare stikke innom meg eller sende en e-post til Lars eller noe sånt, men det er ikke noe labb. Det ene er at 1. mai er torsdagen, og så 2. mai da tenker jeg at Lars skal få fri rett og slett. Så det blir siste uka med labb for de som har ting de lurer på. Ja, jeg er nå her jeg, på jobb, så det bare stikke innom kontoret. I dag skal vi prate veldig kort om sikkerhet.
Ja, det som jeg har sagt noen ganger, det er at når man driver et nettsted, så er det et kraftig verktøy. Det nettstedet ditt, det kontrollerer delvis den tjeneren det kjører på. Og det betyr at det kan misbrukes til å sende masse e-post, altså spam, som dere kjenner til. Det kan misbrukes til å lage falske nettsider for en danske bank. Kanskje noen av dere har fått de. Hvis dere klikker på de lenkene, så vil dere typisk havne til en mappe i en WordPress-installasjon som er hacka. Og det her skjer like gjerne med Drupal hvis vi ikke passer på at ting er i orden. Så vi skal ta litt om det, og noen av dere har sikkert fått med dere at det er en sikkerhetsfeil som heter Heartbleed, som har fått et fint navn, som er veldig grunnleggende, og som på en måte ikke har så mye med Drupal å gjøre, men det har i hvert fall den egenskapen at de gangene vi har koblet oss til på HTTPS og trodde at vi var sikre, så har vi ikke vært der likevel. Og det er jo utrolig trist for alle som prater om sikkerhet. Bruk det, og så virker det ikke. Det jeg kan si, da, bare for moro skyld, er at Home, himmel.no som vi bruker, den var så utdatert at den ikke hadde den sikkerhetsfeilen. Så vi har i hvert fall vært trygge der da. Ellers så vet dere det at det begynner å bli tid for å bytte passord rundt omkring på alle viktige tjenester. Jeg har fått med meg at høyskolen ikke har sagt at vi skal bytte passord, men det burde vi gjort. Så det feide passordet som dere har brukt, som dere bruker altså på datamaskinene her og på fronter og alt sånt, det burde vi ha byttet. For det har vært noen av de verktøyene som vi bruker som har vært usikre. Så vurder det. Men nå skal vi hovedsakelig snakke om Drupal. Men bare være klar over at sikkerhet det angår oss dessverre. Så jeg skal dele opp i de fire bitene her. Den første biten tror jeg har pratet en god del om før. Det her med at vi på en måte må begrense rettighetene til brukerne våre. Og tenke litt på hvordan vi logger oss inn. Så skal jeg kort innom hvordan vi kan overvåke vår Drupal. Og hvis man drifter en server selv, så er det immer mye du må overvåke. Det er fordelen med å ikke gjøre det, er at da kan du nøye deg med å se på Drupal sine logger og sånne ting, og så kan du slappe av med alt det andre. Så det anbefaler jeg. La Domainshop eller Meanhost eller noen andre gjøre den jobben. Så skal vi oppgradere Drupal. Jeg skal gjøre det fort og gærlig. Det er alltid spennende å se om jeg får det til. Hvis det går gærent, så har jeg et opptak fra i fjor, som allerede ligger ute under videohjelp, hvor jeg bruker under 5 minutter på å gjøre det. Jeg skal se om jeg klarer å gjøre det enda fortere nå, vi får se. Men det er i hvert fall ikke vanskelig, sånn som jeg pleier å gjøre det da. Og så til slutt så skal vi snakke om sikkerhetskopiering. Hva skjer hvis serveren går ad undas, diskene våre krasjer her? Da mister dere i utgangspunktet alt arbeidet hvis dere ikke har tatt noe backup selv. Så det kan vi nevne. Og i samme slengen, hvis man først tar en backup, så er det immer lett å flytte Drupalen et sted ditt til et annet sted. Så jeg pleier å legge ut en bloggpost om det sånn i slutten av mai, for de som kanskje er ferdig som student og mister tilgang til kontoen sin, men synes at dette var litt gøy, så kan man altså flytte det til Domainshop eller noe annet, og det er en 7 minutters jobb. Innlogging, det består av 2 deler, det er dere veldig klar over. Og for en angriper så må han ha begge deler. Så det er veldig fint hvis man klarer å holde det skjult. Altså begge deler, passordet, det klarer dere som regel å holde skjult, men også brukernavnet. Og da er det litt sånn i Drupal at ofte så kan man logge inn med det brukernavnet som står som forfatter og sånn, så det er ikke så lett. Men man kan for eksempel velge å ikke vise forfatter under hver eneste artikkel for å holde det skjult hvis det er bare én forfatter. Så er det ikke så viktig at det står under hver eneste artikkel at Per har skrevet dette, for alt er skrevet av Per. Det er sånne småting som man kan tenke på. Det viktigste, og det brukes det egentlig masse energi på, det er å gjøre det helt motsatte av det jeg har gjort, og det er bare for at jeg er lat, men bruker en, altså user one, den første dere oppretter, han må ikke hete admin. Det gjør jeg fordi at da husker jeg det, fordi at jeg er lat.
Men hvis dere driver et nettsted på ordentlig, så må dere ikke gjøre det. For det er det brukernavnet de angriper aller, aller først. Nå er Drupal faktisk så avansert at den har blokkering inne. Så hvis noen prøver et såkalt brute force-angrep, hvor de prøver å gjette passordet 10.000 ganger, da, så blir de stoppet etter forsøk 100 eller noe sånt. Det ligger allerede inne i Drupal, og det er ganske kult. Og det gir deg en litt trygghet. Aha, jeg glemte å si den, burde jeg sagt først. At senest i går, så var det en av, ikke dere da, men en student som startet i, som tok det her kurset i fjor, som ble hacka. Altså det fronterpassordet som han bruker, var for dårlig, så de klarte å gjette det. Så vi, han har ikke tilgang til kontoen sin lenger da, for vi måtte jo bytte passord og sånne ting. Men det betyr at det er mange løsninger som ikke har det innebygd, og hvis man har et litt dårlig passord, kanskje bare 6 tegn og litt sånne ting, så er det ikke så innmari vanskelig å gjette det. Men Drupal blokkerer det. Vi bruker HTTPS så mye som vi kan, i hvert fall hvis vi er user one, og vi vet at Home støtter det. Og så er det, som jeg har sagt, prøv å gjøre ting uten å være administrator. Gidd å lage en bruker til. Og spesielt hvis dere setter opp et nettsted for en organisasjon, så behandle deg selv som de andre. Det har den fordelen at hvis noe ikke virker, så virker det ikke for deg heller. Det er så utrolig ofte vi gjør noe som administrator og så, yay, det virker. Og så får du sure meldinger etterpå. Det virker ikke. Og det er fordi at de andre brukerne, de har en vanlig bruker, mens du er super duper administrator. Så tenk litt på det. Begrense rettigheter jeg prater masse om. Det viktigste der er egentlig å tenke på filopplasting. Det er en angrepsvektor. Trenger vi det? Noe mer enn bilder og sånn. Bilder er fint. Til og med zip-filer kan være farlige i feil hender. Så prøv å begrense til billedfiler. Overvåkning. Drupal, det gir deg jo en feillogg. Altså de som prøver å finne sider som ikke finnes, for eksempel. Det har vi pratet om før. Det gir deg også en logg over de som prøver å logge seg inn med feil passord, også en som prøver å bryte seg inn. Eller bare en uheldig bruker som har glemt passordet sitt, det kan det også være. Og så kan du selvfølgelig få oversikt over kommentarer og sånne ting. Og hvis ikke du har satt opp e-postvarsling, så kan du komme inn en god del kommentarer uten at du er klar over det. Så det kan være lurt, hvis du har aktivert kommentering, at du sjekker det av og til. Går inn og ser på innhold, er det én nye kommentarer som er publisert, eller masse som ligger, som skal godkjennes. Og som regel så er det bare spam og drit og lurt. Derfor så kan det være lurt å slå av kommentering hvis man ikke har lyst til å ha det. Så vi skal gå innom de rapportene kort etterpå. Nå sagt, det viktigste der er feiler, altså sider som folk forventer at finnes, men som du har slettet for eksempel. Det kan være greit å rette opp i. Og samtidig se etter folk som prøver å bryte seg inn, bare for å få en liten følelse av hva som foregår. Selvfølgelig, de her e-postene om oppdateringer og andre feilmeldinger, det skal vi se på. Og så hvis du skal ha kommentering, så må du begynne å tenke på hvordan du skal beskytte deg mot spam. Og der har jeg egentlig bare en anbefaling, den heter Honeypot. Da skriver jeg det på tavla, for de som lurer på hvordan det skrives, det er ikke så vanskelig. H-O-N-E-Y. Altså en honningkrukke. Og den tar himla mye av spammen uten å plage dine vanlige brukere. Mange av dere kjenner sikkert til de her CAPTCHA-løsningene. For eksempel ReCAPTCHA fra Google. Den er dessverre knekt. Det betyr at gode spammere, de bare går rett igjennom den. Det er helt utrolig, fascinerende og artig, men noe drit for deg som har et nettsted. Så du må i hvert fall ha den her i tillegg. Det finnes en annen stor en som heter Mollom, som er drevet av et stort Drupal-firma. Ulempen med den er at den er så godt kjent at spammerne vet mekanismene til den, og etter hvert har begynt å gå rundt den. Honeypotten, den kan du konfigurere ganske fin selv, sånn at den er vanskelig å detektere for spammerne. Og det der fungerer på en veldig fin måte, at de setter opp et
felt på alle dine skjema som er skjult for vanlige brukere, bortsett fra de her spammeverktøyene som da vil fylle inn de feltene. Og enhver som fyller inn det feltet er en spammer. Det fungerer vanvittig bra. Og det der har man gjort med CSS, så det er rett og slett display none som brukes, men spammeverktøyene bryr seg ikke om CSS. Det var en liten detour til spam. Oppgradering. Det er noen av dere som har fått e-post om det. Og det må man ta alvorlig. Og som jeg sa før jeg startet dette opptaket, så hvis dere slutter å oppgradere og ignorerer de e-postene, så vil jeg slå av nettstedet deres etter hvert. Ikke med en gang, for jeg har ikke tid til å overvåke dere hele tiden, men det skjer jevnt og trutt. Og da er det sånn at hovedsakelig, særlig når man har kommet litt ut i livet til en løsning, så er det sikkerhetsoppdateringer jeg snakker om. Sånn som de siste 10 Drupal-oppdateringene har hovedsakelig vært sikkerhet. Det kommer noe ny funksjonalitet, men det er nesten bare sikkerhet. Og sånn er det for de her andre gutta, WordPress og Joomla, at det hovedsakelig er sikkerhet det dreier seg om. Og derfor så er det faktisk viktig å ikke ignorere det. Så vi skal ta og gjøre den oppgraderingen der. Hvis dere blir veldig interessert i det her, så går det selvfølgelig an å følge mer med. Altså det finnes e-postlister og RSS-feeds og nettsider dere kan lese og alt sånt, men så lenge Drupal sier fra til deg, så holder det for dere, hvis dere ikke driver mange nettsteder. Og så står det siste punktet der, følg en fil som heter upgrade.txt nøye. Jeg skal vise dere den etterpå, og så er vi vel enige om at jeg egentlig bare burde stryke det punktet der, for den har Trond har 14 punkter, den filen, som du skal gjøre sirlig nedover. Og da tar oppgraderingen 2 timer i stedet for 5 minutter. Så hvis man er paranoid, så følger man den lista der. Jeg har aldri følt den, og det har gått bra så langt, og jeg har holdt på noen år. Sikkerhetskopiering. Drupal består av 2 ting. Filene dine, altså selve Drupal-kjernen og alle modulene som du har installert, de kan du jo laste ned på nytt. De er jo ikke borte. Men filene dine, altså bilder og sånne ting som du har lastet opp, de har du kanskje bare i Drupalen din. Du har kanskje slettet dem fra mobilen eller hvor de nå kom fra. Så sitesmappa di, den bør du ta en sikkerhetskopi av og til. Og det gjør du så lett at du går inn i FileZilla, logger deg inn og laster ned sitesmappa. Ferdig. Det er ikke verre enn det. Hvis du gjør det en gang i måneden eller sånn, så mister du i hvert fall ikke alt du har gjort. Den andre biten, det er det tekstlige innholdet ditt og konfigurasjonen, og det vet du at ligger i databasen. Og det kan du ta backup på 2 måter. Den enkle måten var å bruke Backup and Migrate, som er en flott liten modul, hvor du bare klikker, og så lager den en zip-fil for deg som inneholder databasen din. Og det kan du sette opp til å gjøre regelmessig faktisk. Den kan gjøre det for deg, en gang i uka, eller daglig, eller når du har lyst. Fantastisk verktøy. Eller så kan du bruke PHP MyAdmin og bare gjøre det derfra. Går for det samme for meg hva dere gjør, men dere bør gjøre det her hvis dere er glad i nettstedet ditt, og hvis du skal flytte det, så må du gjøre det. Ja, bruk FileZilla til å kopiere. Hvis når du flytter installasjonen din, så er det selvfølgelig det enkleste at du tar hele, nå sa jeg at sikkerhetskopi tar du og sitesmappa, men hvis du bestemmer deg for å flytte, så er det enklest å ta hele Drupal-mappa, last den ned med FileZilla, og last den opp på den nye hjemmesiden din på Domainshop, eller hvor det er. For hvis du ikke tar med deg hele Drupal-mappa, så må du da huske å installere, last opp kjernen, og så 14 eller 37 moduler som du har lastet ned fra før, så det blir veldig fort lett å gjøre feil. Men hvis du har du litt lite plass da, så kan det være greit å bare ta en sikkerhetskopi av sitesmappa. Men når du skal faktisk flytte nettstedet ditt, så må du ta med deg hele sula midten. Da var jeg ferdig da. Bare noen referanser her til slutt, før jeg skal kjøre en ørliten demo. PHP MyAdmin, som jeg har installert, den har dere sett før og lekt dere med. Den ligger nå der fortsatt. Det er som sagt bare nødvendig hvis dere ikke vil bruke denne Backup and Migrate. Den er som sagt super, bortsett fra at den også er litt sånn, du kan gå deg vill i valget, men i utgangspunktet så får de fleste det til. Hvis du
ikke synes det er nok å få alle de her e-postene fra din egen Drupal, så kan du følge med på sikkerhetsannonseringer på drupal.org. Da får du vite de tingene som er for kjernen og for alle moduler, og du får litt vite hva som skjer. De samme sikkerhetsannonseringene, de har en nyhetsstrøm, hvis du vil lese det i en feed-leser. Og så hvis man har lyst til å lese dem om de her igjen, cross-site scripting og cross-site request forgery, så er det fint å lese om det. Og så... Tikk, tikk, tikk. Så for Drupal 7 så er det 148 moduler som har noe med sikkerhet å gjøre. La oss si at halvparten av de handler om spam, men så er det en del andre som er artige. For eksempel så kan du installere en modul som setter opp en brandvegg foran Drupalen din, hvis du har lyst til å ha det. Eller du kan sette opp en modul som sjekker om nettstedet ditt er hacka, og den tror jeg heter hacked. Ja, det er supert. Veldig bra. Drupal sitt eget søk, så finner vi det selvfølgelig ikke. Sånn er det alltid. Men den er hacked. Den er utrolig fin. Hvis du lurer på, har jeg blitt hacka? I stedet for å installere alt på nytt, så installerer du den modulen, og så lar du den kverne i 5 eller 10 minutter. Så vil den si fra om noe er tullet med. Og da vil du få to ting. Det ene er hvis du har gjort noe som du ikke har lov til. Altså hvis du har tullet med kjernen, sånn som jeg har sagt at dere ikke får lov til. Eller hvis noen andre har gjort det. Så vil den der si fra. Men det er på en måte siste utvei. Du skal ikke være nødvendig i det. Og samtidig, hvis du tar og sikkerhetsoppdaterer, så vil du slette den gamle versjonen og lage en ny igjen, så da er du ganske sikker. Men den her kan også sjekke alle modulene dine, og så videre. Men det er masse der for de som har lyst til å leke med det. Nå skal jeg ta og oppgradere min Drupal. Heldig med å logge inn. Rapportene ligger jo her borte, og den korte oversikten, den har jo mange av dere sett tidligere etter at vi har installert. Og ja, på min skjerm så er det ganske tydelig den her borte, om at kjernen trengs å oppdateres. Det er den samme som du får e-post om, men du får også e-post om moduler som har sikkerhetsoppdateringer. Ja. Hvis du har lyst til å gå inn da på selve loggmeldingene, så ser du nedover her masse som har skjedd. Og jeg kan se med en gang at det er ganske rolig hos meg. Det er ingen hackere som har oppdaget Drupal-nettstedet mitt enda. Det er nesten ikke noe trafikk. Nesten ingenting utenom meg selv. Så kan du da begynne å filtrere det på de forskjellige meldingstypene og nivå, og få ut bare det som er viktig for deg. Så kan du få en liste over alt som er tilgjengelige oppdateringer. Og den tar det som regel litt tid å lage. Nå gikk det heldigvis ganske fort, sikkert fordi jeg ikke har så mye moduler. Og da vil det ofte være sånn at det er masse av de her modulene som har nye utgaver, men det er ikke så nøye, det er sikkerhetsoppdateringene, de som er i den fine rødfargen på skjermen min igjen da, som er viktig. Nå ser dere at den her, den har oppdatering tilgjengelig, men det er ikke en sikkerhetsoppdatering, så da går det. Så lenge nettstedet fungerer, så trenger du ikke å drive og oppdatere hele tiden. Putter dere og går det, så er det greit. Det er når ting ikke virker at du kan tenke på om det er noe gærent. Så ser dere at jeg har til og med en feil på malen min. Det er en cross-site scripting som jeg så at har kommet ut. Men det har sikkert ikke dere, for dere brukte vel ikke den malen der. Nå er det sånn at kjernen, den kan du ikke oppdatere fra Drupal. Moduler kan du klikke fra grensesnittet, men ikke kjernen. Det betyr at du må gjøre det med FileZilla, eller på kommandolinja.
Så jeg skal ta og gjøre det på kommandolinja først. Fordi at jeg vet at det sitter opp til flere IT-studenter her. Skal vi se. Der oppe, dere ser det her? Ja, ja, ja. Det her er HTML-mappa til hans studenten, og Drupal-mappa hans heter test. Og det er et verktøy som heter Drush, som er et Drupal-skjell, altså rett og slett et kommandolinjeverktøy, som lar deg gjøre alt supert og raskt. Så for eksempel så kan du be om statusen her, og da ser du at den kjører Drupal 7.26, bla bla bla, hva som er rota til det her, og hvordan database, bla bla, masse ting. Ikke så veldig viktig, men det som er fint da, det er at den kan oppdatere. Så der skriver du bare drush up, og hvis du bare har lyst til å ta sikkerhetsoppdateringer, så security only. Og det er det eneste du trenger å gjøre, du må si ja da. Og da, sånn, og hvis jeg nå trykker yes, så er jeg ferdig. Så for de som tør å komme ned på kommandolinja, som tør å starte opp det programmet som heter Putty, så er det her en linje. Det er drush up security only, og så når man får opp spørsmålet på slutten, så trykker du y, enter, ferdig. That's it. Men nå skal jeg gjøre det på den tungvinte måten med FileZilla, for det er jo selvfølgelig litt skummelt med kommandolinja, jeg skjønner det. Og det virker litt baklengs og gammeldags. Men det som er med kommandolinja er at den faktisk er veldig effektiv. Og det gjelder i mange sammenhenger. Nå svarte jeg nei da, så vi må gjøre det med FileZilla. Så nå er jeg inne i FileZilla igjen, der har vi HTML-mappa, og der har vi Drupal-mappa. Og det vi skal gjøre nå, det er rett og slett å laste opp den nye Drupalen ved siden av den der, og så bare bytter vi navn, fort og gærlig, og så er vi ferdig. Og da tar det ikke mye lengre tid, noen få sekunder lenger. Så nå klikker jeg på download-linka, lenka, 3 sekunder, og så husker dere fra lenge siden når vi gjorde den første gangen at vi må pakke den ut og sånn før vi kan, så nå må vi, hvis ikke vi husker det, så må vi gjøre det i hvert fall. Greit, der har jeg den nye, det er den jeg skal laste opp. Det er min nye Drupal. Så går vi tilbake til FileZilla, og så må jeg navigere på høyre siden her borte til, skal vi se, jeg er så heldig at jeg har den der, ja. Ja. Så husker vi at det her tar 1 minutt. Fordi at det er noen av 1000 filer. Og det her må vi gjøre uansett da, når vi bruker FileZilla. Vi laster bare opp som om det var en ny installasjon. Og når den der er ferdig da, så er poenget at vi egentlig skal lese den tekstfilen, upgrade.txt, og følge den. Så jeg skal åpne for dere bare for å se hvor ille det er. Og vi ser om vi finner den. Der. Ja, upgrade. Bla, bla, bla. Ja. 9 punkter. 9 punkter pluss masse å lese. Det blir litt tungt, selv for meg. Så da går vi til HTML-mappa. Og den måten vi gjør det på nå, for å
sparer oss i tid, er at vi i stedet for å drive og laste den gamle ned og sånn, så endrer vi bare navn på den. Så den blir til test old. Ikke sant? Da, nå er nettstedet vårt borte et lite øyeblikk. Så går vi inn i denne nye installasjonen vår. Og der sletter vi den sitesmappa, hele greia. For det er bare den som kommer med Drupal, som inneholder ingenting viktig. Og så går vi opp her. Så går vi inn i test old. Og den sitesmappa der, det er den vi er ute etter. Det er den som inneholder konfigurasjonen vår, modulene vi har installert, bilder vi har lastet opp, og så videre. Og den drar vi bare inn i den nye mappa vår. Ja, skal vi ikke ta den via der da. Sånn. Hvis du går inn i Drupal 2027 nå, så ser du at det er sitesmappa som jeg nettopp slettet har kommet tilbake, fordi at det er den gamle. Hvis jeg er inn i default files, så ligger ting jeg har lastet opp. Ja da, det ser supert ut. Så det eneste som mangler nå, det er å kalle den her for test. Ferdig. Jeg tok den gamle, endret navn på den. Jeg slettet den ikke, for hvis jeg nå har gjort en feil nå, så kan jeg fort bytte tilbake på bare ta sitesmappa, dra den tilbake i den gamle. Og så er det selvfølgelig å sjekke her om ting fortsatt virker da. Ja, og da, ja det var helt supert. Hva kan ha skjedd nå? Er nettstedet mitt borte fortsatt? Ja. Må du ikke på noe oppdatering? Nei, du må ikke det, men det er én fil som vi har glemt. Hvis du har gjort endringer i HTAccess, for eksempel for rene URL-er, så må du kopiere over den også. Fordi at dere ser at alle mine URL-er de er uten spørsmålstegn, og dermed så er de borte. Så da kan du gjøre det i full fart om. Der har vi HTAccess-filen vår. Den dytter vi opp i... Skal vi se. Skal vi ta bort den. Får vi lov til å gjøre sånn da? Ja. Skal vi prøve nå da, på reports. Hvis du bruker brush, må du da passe på HTAccess? Nei. Jo, HTAccess må du faktisk passe på, ja. Stemmer det. Ja, nå står det 727. Så bortsett fra at jeg hadde glemt HTAccess-filen min, så gikk det bra. Men som sagt, jeg har et opptak av bare det her, som er på under 5 minutter, som det går an å se. Men det her må dere altså gjøre hvis dere har tenkt å fortsette å ha nettstedet her hos oss. Og det går såpass bra som det her hver eneste gang. Er det noen spørsmål? Nei. Nei, den har du inne i Sites. Ja, så hvis du har installert alt sånn som du skal, så er det bare sitesmappa du må flytte. Og det eneste folk av og til er feil, er at de glemmer å slette den sitesmappa som er med i den nye Drupalen som nettopp lastet opp. For den må du slette først før du flytter den din egen. Men som sagt, så lenge du passer på å ta vare på den gamle installasjonen, så er det alltid lett å gå tilbake. Og derfor så synes jeg det her er en immari grei måte å gjøre det på det. Hvis du er ekstra paranoid, så tar en kopi av databasen din før du gjør det her. For det kan jo være at det er en databaseoppdatering som skal kjøres. Og det vil du få beskjed om at du skal gjøre, men du kan også gå til update POP. Og gå gjennom den her og se om jeg får til med beskjed om å ta en kopi av databasen din. Men her får du bekreftet at det er ingen oppdateringer som mangler. Drush gjør det her for deg også forresten. Den sjekker om det er noen databaseting som skal gjøres. Nei, men da takker jeg for følge. Jeg synes det er kjekt alltid å gi deg kurs her. Det er mange av dere som har gjort mye fint. Og noen av dere ser jeg nede i labben, og noen av dere ser jeg sikkert ikke igjen, men det har i hvert fall vært koselig. Så, takk for meg.